natt så svart med stjerners lys, et hav så mørkt og dypt. Men jeg kjenner noen som er trøtt, og de sover snart så søtt. Rundt og rundt en liten båt, så liten som din hand. Ute på havet driver den, langt, så langt fra land. Tenn din lille lykt nå. Senk ditt lille seil. Til drømmehagen. Kom, bli med meg. Drømmehagen. Hinkel Pinkel, Hinkel Honk, nå skal vi bli med. Ninki Nonk. Å nei, det er Ninki Nonken. Bli med, Ninki Nonken. Hvem kommer nå? Makka pakka. Makka pakka, makka pakka. Hallo, makka pakka. Makka pakka akka vakka makka pakka tø. Makka pakka appa jakka ikka akka å. Hum dum aga pang ing ang å. Makka pakka akka vakka makka pakka mø. Makka pakka, makka pakka. Hopsi-deisi og Hinkel-Pinkel. Hallo, Hopsi-deisi. Hopsi-deisi! Hallo, Hinkel-Pinkel. Hopsi-deisi, her er jeg. Bare jeg er Hopsi 1. Bare jeg er deisi og Hipsi-Hopsi-deisi nå. Hei, jeg heter Hinkel-Pinkel. Hinkel-Pinkel-Tinkel-Tinkel-Dinkel. Hei, jeg heter Hinkel-Pinkel. Hinkel-Pinkel-Klinkel-Tinkel-Hoi. Hopsi-deisi! Hopsi-deisi og Hinkel-Pinkel.
Daisy. Pipi bye bye. Hopsy Daisy. Hvem bor her? Det er konglene. Konglene er venner av meg, selv om de er veldig små. Og selv om de er 10 av dem, ses de nesten ikke nå. 1 kongle, 2 kongler, 3 kongler, 4 kongler, 5 kongler, 6 kongler, 7 kongler, 8 kongler, 9 kongler, 10 kongler. Se, makkapakka, en stabel med steiner. Makkapakka! Har du laget den? Makkapakka! Makkapakka! Makkapakka, stabel med steiner. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En stabel med 6 steiner. Hopsy Daisy og Hinkel Pinkel. Se, Hinkel Pinkel og Hopsy Daisy. Makkapakka har laget en stabel med steiner. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Makkapakka! Makkapakka! Hopsy Daisy! Daisy Bø! Makkapakka! Makkapakka! Daisy Bø!
se på det. Makkapakka ga Hopsi Daisy en gave. En stein. Hopsi Daisy har en stein. Tusen takk, Makkapakka. Se på det. Hopsi Daisy. Hopsi Daisy ga steinen sin til Hinkel Pinkel. Hopsi Daisy. Tusen takk, Hopsi Daisy. Makkapakka. Daisy Boo. Hinkel Pinkel har en stein. Hopsi Daisy! Pippi Bong Dong! Makkapakka! Hopsi Daisy! Makkapakka! Makkapakka! Hopsi Daisy! Makkapakka! Kjære vene, se på det! Hopsi Daisy har ikke noen stein. Hopsi Daisy, Makkapakka. Makkapakka. Hopsi Daisy. Daisy Boo. Makkapakka. Hopsi Daisy. Daisy Boo. Hopsi Daisy. Se på det. Makkapakka ga Hopsi Daisy en ny stein. Daisy Boo! Nå har Hopsi Daisy en stein. Hopsi Daisy! Tusen takk, Makkapakka. Makkapakka! Se, kongler. Makkapakka ga Hopsi Daisy en stein. Hopsi Daisy. Hopsi Daisy. Hopsi Daisy. Hopsi Daisy seng. Hopsi Daisy elsker sengen sin. Hopsi Daisy! Daisy Boo! Hopsi Daisy! Og Hopsi Daisy elsker steinen sin. Oh,
tomlingene. Omlinge, tomlinge, bank på her. Omlinge, tomlinge, sitt ned der. Omlinge, tomlinge, nese på snei. Omlinge, tomlinge, ja, hei på deg. Hva er den lyden, Makapaka? Tomlingene. Tomlinge! Makapaka! Tomlinge! Tomlinge! Se, tomlingene. Makapaka har en stabel med steiner. Makapaka! Tomlinge! Tomlinge! En stein til tomlinge Unn. En stein til tomlinge O. En stein til tomlinge I. Se på det. Alle tomlingene har en stein. Tusen takk, Makapaka. Se, Makapaka har en stein igjen. Makapaka! Hvem skal ha den steinen? Makapaka! Se, kongler. Makapaka har en stein igjen. Makapaka! Hva den lyden? De bitte små konglene. Hva det konglene gjør? Se på det. Nå har konglene også en stein. Makapaka! Uff da, Makapaka. Hvor steinen din? Makapaka! Makapaka har ikke noen stein. Makapaka, har du tenkt til å lete etter flere steiner? Makapaka! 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 For en god idé! Ingen steiner her. Hopsi-daisy! Hvem kommer nå? Hopsi-daisy! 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 Hallo, Hopsi-daisy! Hva det, Hopsi-daisy? Daisy-bu?
Og se, Hopsy-Daisy. Det er steinen din. Hopsy-Daisy. Gaven din fra Makka Pakka. Hvem kom nå? Makka Pakka. Hopsy-Daisy. Makka Pakka. Hopsy-Daisy. Hopsy-Daisy. Hopsy-Daisy, Makka Pakka har ikke noen stein. Makka Pakka. Hopsy-Daisy. Hopsy-Daisy? Daisy-Boo! Har du tenkt til å gi steinen din til Makka Pakka? For en god idé! Hopsy-Daisy! Makka Pakka! Hopsy-Daisy, for en flott gave! Hopsy-Daisy! Makka Pakka! For en flott stein, Makka Pakka! Makka Pakka har en stein. Makka Pakka! Makka Pakka elsker steiner. Er ikke det fint? Titeiene har sunget sangen sin. Nå er det leggetid, Makka Pakka. Makka Pakka. En historie. Var en gang i drømmehagen. Makka Pakka ga alle en stein hver i gave. Makka Pakka hadde ikke noen stein. Så Hopsy-Daisy ga steinen sin til Makka Pakka. For en flott gave, Makka Pakka. Makka Pakka elsker steiner. Sove nå, Makka Pakka. Makka Pakka. Makka Pakka. Sove nå, Hopsy-Daisy. Sove nå, kongler.
Sove nå, tomlingene. Sove nå, ha-hoene. Sove nå, ninkinonk, og sove nå, plinkiplonk. Sove nå, alle sammen. Nei, vent nå litt. Det er noen som ikke er i seng. Hvem er det som ikke er i seng? Hinkelpinkel er ikke i seng. Bare ta det rolig, Hinkelpinkel. Vi må si ha det nå.